ikke så ofte lenger han orker å ta ut absolutt alt i renn og trening, men i dag var han så tent på å gjøre et godt løp at han tror han går helt i kjelleren og staker imponerende opp oppløpet her og setter standarden for alle som kommer bak med 37-31,6 og tar teten med over 2 minutter. Han har økt hele veien jevnt og trutt i forhold til Andreas Nygaard. Det er ingen som, ting som tyder på at han har gått på noe smell her, i hvert fall på siste runden.